sesong i serien i fjor. Vi hadde mange gode kamper, men det var enda flere dårlige kamper. Og sånn kan vi ikke holde på i en sånn klubb som Rosenborg. Så vi har veldig mye å bevise som lag, og alle har vel mer å bevise individuelt. Det potensialet i laget vårt tror jeg er nok det største i Norge, hvis jeg vil si det slik. Og om det kommer ut nå eller et år, tror jeg ikke er så viktig, men om det først kommer ut, så tror jeg vi får en veldig bra periode. Vi har en veldig ung grunnstamme, så det handler bare om å få ut det beste ut av hver enkelt. Og det tror jeg må være målsetningen for oss i år. Og si gull og alt, det tror jeg er 7-8 andre lag som kommer til å si, så vi må kanskje være litt smarte når det gjelder å uttale seg. Så blir jeg en helt annen person. Da er ikke den Vadim som er utenfor banen, som er kanskje litt mer rolig og balansert, men da gjør jeg alt for å vinne, og da er det mer at det er laget vårt mot resten. Når fløyta går, og så ser du når vi har vunnet at alle er delaktige, og de sitter på benken, og fansen, og trenere og spillere, og det er det vi kjemper for. Hva har du gjort det før? Det er kanskje noe med at andre folk tenker litt for mye på hva andre mener om dem, og hvordan de blir tolka i media og sånt. Men det gjør jeg ikke når jeg snakker med media eller dere, så spør dere meg et spørsmål, og så svarer jeg oppriktig på det. Og alt det jeg sier er i hvert fall det jeg føler og mener. Jeg kommer aldri til å finne opp noe svar som jeg synes føles riktig å si eller noe sånt. Jeg synes det bare er å si hva du mener, og i tillegg sånn, jeg legger sånn press på meg, så betyr det at jeg må bevise mer. Og det føler jeg at jeg gjorde det jeg skulle i fjor, og det kommer sikkert til å komme noen ord og uttrykk som er nye for andre i år også. Og det kommer jeg til å fortsette med, for det er meg på både godt og vondt. Det er vel noe jeg har valgt selv, å være ganske åpen også, så jeg føler jeg har veldig mye mer å bevise i år, og jeg tror og jeg tror også at jeg kommer til å klare det.